Hud, negler og hår utgjør en barriere mellom miljøet og våre indre organer. Huden vårt største organ. I tillegg til viktig barrierefunksjon, regulerer den kroppstemperaturen, og den kan fungere som inngangsport for legemidler som kremer og plaster. Epidermis overhuden, det ytterste hudlaget som beskytter oss mot miljøet. Dermis lærhuden. Dette midterste hudlaget inneholder sensoriske nervereseptorer som registrerer berøring og sender signaler til det perifere nervesystemet. Svettekjertler regulerer kroppstemperatur ved å skille ut svette. Talgkjertler produserer en slags olje som smører og beskytter det ytre hudlaget mot bakterier. Blod og lymfeårer i dermis forsyner huden med næring. Subcutis, eller underhuden, hudens fettlag. Dette dypeste hudlaget i kontakt med musklene under.